Velkommen til utdannet.no, Norges nye portal for nettbaserte kurs, og mitt navn Espen Føgstad. I dette kurset lærer du å ta backup av dine datafiler med skylagringstjenesten JotaCloud. Kurset 55 minutter langt, og dekker alt du trenger for å kunne bruke JotaCloud på en effektiv måte. Det første du lærer i kurset hvordan du installerer JotaCloud. Deretter lærer du hvordan du tar backup av dine datafiler. Videre lærer du hvordan du bruker JotaCloud for å navigere, laste ned filer, arkivere filer, dele filer, slette filer og litt til. Du lærer også hvordan du laster ned og bruker JotaClouds applikasjon til iOS eller Android. Her lærer du å ta backup av bilder, åpne bilder, lagre bilder, dele bilder og litt til. For å kunne gjennomføre dette kurset må du ha grunnleggende datakunnskaper. Kurset holdes på norsk og basert på den norske utgaven av JotaCloud. Velkommen!